Et av poengene mine med dette er at selv om jeg hele tiden fortrengte at jeg var homofil og forelsket meg om igjen flere ganger, men ikke ville ha den delen der, så fortrengte jeg hele mitt seksualliv, egentlig. Så jeg hadde ikke noe ordentlig seksuelt før jeg var 30. Så jobbet jeg der i ett år. Men da ble det klart at jeg måtte søke om security clearance. For jeg skulle jobbe på mer følsomme prosjekter, da. Dette var egentlig innen romforskning. Det var noen løse planer om å bygge et romskip som ble drevet med kjernekraft. Så det var jo veldig interessant. Men har ikke blitt bygd. Men jeg fikk ikke security clearance, og det ble jo ikke sagt hvorfor. De behøver ikke begrunne det. Og det er vel CIA som behandler de søknadene. Men jeg tror det var fordi de mistenkte at jeg var homofil. Så det tok ikke så lang tid før jeg fikk en ny jobb på den andre siden av USA, i Boston. Og jeg kjørte med mine ikke så mange eiendeler over til Boston i en rød Mustang som jeg hadde kjøpt av meg. Men først tok jeg nesten en måneds ferie i Hawaii. For det var jo godt betalt å jobbe dette her, da. Men før jeg forlot Sacramento, så ble jeg da forført av en mann. Og begynte å synes at det var interessant. Fortell hvordan det skjedde. Jeg pleide å gå på et bad i Sacramento. Sånn for å få bastu eller sånn steam og sånn. Og der skjedde det rett og slett. I steamen. Og når jeg kom til Boston, så var det et bad der som nærmest var et homsebad. Og så begynte jeg å vanke der. Men fremdeles så fortsatte jo dette her dobbeltlivet. Jeg forelsket meg i han, men da hadde jeg jo samtidig lovet meg bort. Og jeg har jo da blitt oppdratt på en slik måte at lover man noe, så skal man holde det. Og jeg tror ikke det er noen veldig vis lærdom, egentlig, altså. Men det var jo slik man tenkte da, på den tiden. Man skal være renhåret, liksom. Har man sagt noe, så skal man følge opp. Og det gjorde jeg. Reiste hjem igjen til Norge. Giftet meg.
Hvilket årstall dette? 69? Det her 69. Ja, 69. Ja, 68 er det vel egentlig. Ja. For i 69 ble da sønnen min født. Hvor var det gikk og testet dere? Da var det på helserådet. Ja. Og da var det slik at hvis prøvene ble dårlige, så ble man sendt videre til Ullevål. Det var vel dårlig å si at, det var, at man var positiv? Nei. Det er disse T4-cellene. Det var det de kunne måle. De kunne ikke måle virus i blodet på den tiden. I grunnen var det ikke bevist at det var et virus på den tiden. Det kom litt senere. Men de kunne måle at disse cellene, disse forsvarscellene, gikk ned i antall. Og hvis de gikk under et visst nivå, så ble man sendt til Ullevål. Av en eller annen grunn, vil jeg si. Fordi at det var jo egentlig ikke noe de kunne gjøre. Det de kunne gjøre på den tiden, det var å lindre disse sykdommene man fikk etter hvert.